Ja, Henrik Udal, din siste kamp for Vålinga i denne omgang. To mål. Hva synes du selv? Jeg synes det var en fin kamp, men vi gikk ut litt for dårlig i andre omgang og fikk et unødvendig baklengs og rødt kort, og da ble det fryktelig dumt. Men jeg synes vi jobbet bra sammen og tok oss sammen til slutt, og så klarte vi å vinne denne kampen her, som er veldig viktig. Det var så skummelt ut. I starten av andre, i pausen, så fleipet vi at det her går greit, og så kom det to baklengs, rødt kort, og så, ja. Hvordan så dere spillere på situasjonen? Så lenge vi klarte å drepe kampen ganske tidlig der, når vi først fikk den andre, vi klarte å bruke tid på de nødvendige stedene, da var det, drepte tempo dem, så da kunne vi kontre på enkelt individsferd, jeg tror det gikk til slutt. Men nå for din del, så som sagt, det er din siste kamp for Vålinga i denne omgang. Hvor går turen nå? Nå er det til USA på college, så vi ser hvordan det går der. Hvor i USA da? Cincinnati, heter det. Cincinnati, det er Ohio. Det er jo amerikansk fotball som er den store den her, men siden Hestenes gikk jo til Brooklyn College i fjor sommer, har du pratet med han om hvordan det er å gå på college i USA? Ja, vi har snakket veldig mye jevnt over dette året her, og jeg føler det kan være et fint mellomsteg nå i akkurat den alderen her, og så få litt nye impulser, så eventuelt komme tilbake til Vålinga, når jeg er voksen spiller og person, så får vi se hvordan det går. Og så har vi sett noen college-filmer også, du også, som, hvor et bilde av college-livet kanskje ikke skremmer deg i den alderen der? Nei, det er akkurat det bildet der, tror jeg ikke skal beskytte oss, for det jeg ryker på. Lykke til i hvert fall, veldig mye, og gratulerer med to mål. Tusen takk.